Ikke sant? Når jeg har denne smartklokka her nå, hvordan vet den at den skal ta på displayet når jeg gjør denne bevegelsen? Mens når jeg gjør denne bevegelsen, så gjør det ikke det. Bevegelsessensorer kommer i mange ulike varianter, og de mest vanlige har du kanskje i umiddelbar nærhet akkurat nå. Det de vi har i telefonene våre og i for eksempel smartklokker. De skiller seg fra andre bevegelsessensorer fordi de reagerer på sin egen bevegelse. Det ikke den samme sensoren som åpner døra for deg når du skal inn i kjøpesenteret, eller som registrerer at Einar på 80 år har ramlet og ligger på gulvet i omsorgsboligen sin. Det typisk sånne infrarøde bevegelsessensorer som reagerer på ekstern bevegelse. Gyroskop og akselerometer eksempel på sensorer i gruppen mikroelektromekaniske systemer, såkalte MEMS. Gyroskop veldig god på å måle rotasjon, mens akselerometer, som navnet tilsier, god på å måle akselerasjon eller fart og moment. Akselerometer fungerer ved at en liten masse holdes spent oppe med noen små mikrofjærer, tett inntil elektroder inni et lite hylster. Nerd. Men kult. Så, siden denne massen holdt oppe av disse fjærene, så settes den lett i bevegelse. De elektrodene merker at «Oi, nå skjer det et eller annet». Det derfor du kan kjøfle Spotify-lista di ved å riste på telefonen. Og det sånn telefonen vet, eller klokka vet, at du har løpt og ikke gått til bussen, eller hvor mange trapper du har gått i løpet av en dag. Gyroskopet i mobiler og smartklokker ser ganske lik ut, men den har flere sånne masser og flere sånne fjærer og elektroder, slik at den kan reagere på bevegelsesutslag i alle retninger. Det derfor den veldig god på å måle rotasjon.